Anne, du har spilt håndball i mange år. Hvordan er det nå å endelig få prøve ut rulletåhåndball? Jo, det var gøy. Endelig. Yes. Nå, da... må vi få med folk, så vi får til lag. Det er viktig. Ja, nå har du tatt turen helt til Trondheim for å vise andre rullestolhåndball. Hvordan har det vært? Det her er det helt konge å komme inn og starte opp flere klubber. Det her er det trenger vi faktisk, at det er spredt rundt i landet. Ja, ja! Supert å komme i gang her i Trondheim. Vi trenger flere lag på rullestolhåndball. Og det ser ut som en fin gjeng allerede i gang her, så jeg må bare bli med. Jeg er Susanne, trener for Elverum rullestolhåndball og for landslaget rullestolhåndball. Jeg heter Lene og er med i Follo og også for landslaget. Kjempekult å være i Paraidrettssenteret. Fantastisk sted. Håper vi virkelig vil få på plass et kjempegodt tilbud her også. Mye potensiale, fantastiske spillere. Og vi håper det kommer enda flere.